Ja, Øystein, da var det tid for veiledning igjen. Ja. Så da lurer jeg litt Ja. på hva du ønsker å ta opp i dag. Ja, jeg var glad det var veiledning i dag, for jeg har et vanskelig problem. En pasient som jeg hadde for litt siden. En pasient, en mann på 65 år med alkoholproblem. Og i bakgrunnen var at sønnen til denne pasienten ringte meg for litt siden. Og var fortvila over far, og mente at nå måtte det gjøres noe snart. Fortalte meg om alkoholmisbruket til far, og det høres ikke bra ut. De hadde kommet der på besøk, og han var full. Og ja, naboer hadde observert han full ute, og hadde visst ringt og plaga folk på natta. Så sønnen var både fortvila, men òg litt Ja, jeg følte det var litt sånn ubehagelig, da. Han forventa at jeg skulle nå måtte det skje noe, på en måte. Nå ringte han meg som fastlege, og nå måtte noen gjøre noe snart med det her. Så jeg følte det litt sånn ubehagelig, da. Men ja, jeg slo ut pasienten i journalen, da. Så jeg hadde jo sett den for litt siden, for noe annet. Eller for et års tid siden hadde den vært med for noen andre ting. Og så jeg litt tilbake òg, at den hadde faktisk vært innlagt på kirurgen med noe ribbensbrudd og greier. Og da hadde det vært målt etanol, som var Det hadde visst skjedd i fylla, det òg, den skaden. Så det stemmer nok at den har et alkoholmisbruk, da. Men i hvert fall, så jeg fikk den inn på en time, da. For jeg sendte melding til den, og så sa at jeg hadde sett at det var litt høyt blodtrykk før. Og gjerne ville ha den inn på kontroll. Og så sa jeg det at sønnen hadde ringt, Bare og lurte ja. på noe. Spurte du liksom Sa du Nevnte du for sønnen dette med taushetsplikt da du liksom snakket med han? Ja, for sønnen lurte på hva som var gjort, da. Så da sa jeg det med taushetsplikt, at jeg ikke kunne si noe. Ja, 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 det bra. gjorde jeg. Ja. Ja. Nei da, men jeg fikk i hvert fall pasienten inn på time, da, og prate med henne, og la fram Ja, jeg tok litt sånn blodtrykk og litt sånn generelt først, da, og så prøvde jeg å ta opp det her med alkoholmisbruket, da, og sa at sønnen hadde ringt. Men og det der problemet mitt er fordi at pasienten var helt avvisende. Benekta alkoholmisbruket og ville ikke ha noe hjelp. Jeg prøvde å på en måte si at jeg kunne henvise noe greier, men ville ikke ha noe hjelp og innrømte ikke misbruket. Så det syns jeg er så vanskelig, for at jeg føler at sønnen står der og trykker på meg at nå må det skje noe, men jeg fikk liksom ikke til noe. Så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gå videre med det her, da. Jeg føler at det er en pasient som trenger hjelp, men jeg klarer ikke å hjelpe ham, da. Så Men tenker du at pasienten er samtykkekompetent? ja, det tenkte jeg på. Det mener jeg nok at den er. Ja. Fint at du har Ja. vurdert det. Ja. Ja. Så det Så Men Ja, nei, det ja. er vanskelig når pårørende presser på den måten der. Så Ja. i sånne situasjoner så pleier jeg å snakke med pasienten. Generelt gi en del informasjon om behandlingstilbud. Ok. Ja. Ja. Og pasienten kan jo selvsagt komme tilbake til en time, Ja. tenker jeg. Ja. Pleier også å informere om at man kan henvise til en ruspoliklinikk. Ja, ok. Time i Ja. kommunen kan kanskje være aktuelt. Ja, ok. Ja, det er bra. Bra tips, det. Ja. Ja, kunne det være noe å ta med seg? Ja da, det går an å prøve det. Ja. Ja da, det er bra tips, det. Så det er ikke noe Du vet, pårørende maser jo ofte, da, så Ja, jeg syns Men det jeg var syns det litt var fint at vanskelig. du var tydelig på det med taushetsplikt. Ja, jeg måtte nesten si det, da. Fint. Ja. Men det er ikke noe annet du ville tenke at jeg kunne gjort her? Syns jo veldig fint at du hørte på pårørende. Og fikk pasienten til time, det var veldig bra. Ja. Og så når du da har gitt den informasjonen, så er det jo litt Tenker jeg at det er litt sånn opp til pasienten selv. Ok. Ja. Ok. Ja. Da har du på en måte gjort det du kan. Da har jeg gjort det jeg kan. Ja. Ja, nei, men Ok, fint. Takk for råd. Ja, Ja. lykke til. Jo, takk for det. Ja.